Jeg kan jo skrive Tromsø først. Så. Ok. Ja, det var 30. i 5. i 23. Sånn. Ja, ok. Og så lukker vi igjen. Og så lukker vi. Og her, Geir, så ligger det alle vedleggene. Det er den som ligger der. Og så får du den, og jeg får den. Og så tar vi den andre hånden.